Han har drevet med reise i over 20 år. I'm not going out in the water. Det er forskjell på Mallorca og Mallorca. El Toro har en god CV i charterbransjen. This one is 50 euros. Og har nå sett på alternative løsninger under koronakrisen. Når ikke folk kan reise til syden, må syden komme til Norge. Borestranda er kjent som et surfeparadis for mange. Costa Plenty har derfor begynt med surfekurs. Hvor vanskelig kan det være? Den er ikke så farlig. Det er de som ringer, de skal liksom feste foten, liksom. Å, brettet. Tegge vekk. Du må planlegge hvor bølger kommer. Det er hektisk. Har du vært vokset på havet, eller? Ja. Mor, hun er, eller var, oljearbeider. Gikk med olje opp til føttene. Hele dagen. På 70-80. Alle visste hvem hun var, kan du si. Så jeg var født ute på plattformen. Så de kalte meg for oljebabyen da. Det blir ikke du ikke god surfer? Jo, jo. Men surfer jo der også. Tror du ikke de har fritid ute på sjøen? De har jo det. Etter fire. Så det var tid, det. Come on! Bring up money, monitas! Okay. You can pay. Okay. Yeah. Okay, you 500, okay, good. 200 for you. This your footballer, yes, the footballer. For your family, 400. Special price for you. Welcome to El Toro Surfer School. Everybody take a seat. Welcome, fine briller. 1 meter from each other. And remember, everybody, if you don't, pay attention, or pay me money. The water will eat you up. Okay? But we're having a good time. Den høyeste bølgen jeg tok, det var i Sydney i 2000. Rett før Viking skulle ha cupen av det. Ja, så det var 10 år gammel? Nei, 9. Da tok jeg den bølgen, den var, om jeg var 42 meter. Ganske mange meter det. Roller wave, som kaller det, sant? Roller, så du så meg inni bølger da. Når jeg var 9 år, da var jeg ganske liten. Og et sånt så var det 2 ganger så stort som dette, på dette her da. Ligger det på YouTube? Nei, det ligger hjemme som meg. Så det er ikke noen som får tilgang på det. Ikke jeg som sitter engang. Da er det veldig viktig for at det ligger sånn. For det har noe balanse å gjøre. Get ready to start. Okay. It's very important when you have... we need El Breto. Jeg trenger Robert. Robert! Robert! Thank you, Robert. Robert! We need El Breto! It will be 400... Today it's 400 per person. Thank you. Like I said, 400 today. 400 more? For the bread. El Breto, 400. Special price for you, my friend. Take all my card. I'm taking everything. Okay. What's expensive this? Thank you. Thank you. I pay four. 450. No, four. 430. 430, okay. 430. Thank you, sir. Thank you. Are you ready to get boarding? See that? Remember the feet. Yeah, like this one. This is perfect. I'm 1, 2, 3. Okay, siesta, siesta. We can continue, siesta. Okay, we can sell you something. You want to have something? Water, Coca-Cola, Santa, Coca-Cola. Hey, when are we going out in the water? I'm not going out in the water. What? The water is stealing your heart. But we can't learn on sand. Now you're learning, okay? On school you're learning. You don't practice any time. When do you practice? Tomorrow? No. What? This one. Roberto, I cannot go to the water. I have an old
damage in my ear. It's coming water in my ear, never going out. But I pay much money. Yeah, me too. For your ear? Me too, yes, I pay much money for every Bretto. I think we should go into the water. No, I think you know what? We paid extra for the boards. Yes, and you can pay extra for the water. Vi driter bare i han da. Ja, det nytter ikke, det ikke brukende. Hallo? Han lærer oss selv. Det ikke brukende. Hallo, sorry, sorry. Det i hvert fall pengene. Måtte bare komme meg vekk fra de der. Jeg var ikke helt på bølgelengde med de der, men jeg tror de fornøyde sånn generelt. Men du vet, havet, det brutalt. Det gir, og det tar. Det sannheten. Så du, kameramann, har du... Holder du fokus nå, eller? Ja, jeg gjør det. Ja, det ser ikke sånn ut. Vi har den rette innstillingen. Det ser ikke sånn ut. Moves. Random moves.